Han blir alt med. Bra. Nei, nå trenger jeg litt det, men alle de her av kvinner som bare... Nå skal jeg litt nærmere sammen, men jeg skal prøve meg til å være kvinner. Men i tillegg så må du klipse av båndet på hunden, da. Det er ingen litt her, for det gjør det jo aldri. Nei. Og så er det litt her hvis du følger under linesløyene, så tar jeg ikke litt kappen. Så er det så gjerne med å lette den hvis du lytter. Ja, det er ikke, det er jo ikke som når du dekker ut, og det er jo en hund som dekker ut, men hun dekker ut da. Da ble jeg tenkt at eneste måte når det skjer, det er at ikke jeg er på en måte, at jeg misker, at jeg er plantet, for at du går så mye, og så synes jeg. Betta han, eller? Ja, hun betta han. Ja, det gjør alltid det under trening, for hvis hun prøver å stekke, så får han seg en viktig avgjørelse. Nei, jeg er ikke redd for det, men det er fryktet. Det er på en måte korrigert. Ja, nå begynner jeg. Ja, så dommer vi trenger mye mer. Hun får bare dra masse på sånn som du kan gjøre. Så får du heller takk for en frykt. Her er skrutanina nå. Mm. Det gjør han sikkert, men... Men har du noe å si om du går for langt? Nei, jeg gjør ikke. Jeg gikk for kort. Jeg kom av tellingen for jeg måtte snakke med. Ja, men du ser hun går sånn som Helene sa. Litt før den får den også. Da kjører jeg fort og sakte på første innvann også. Ja, men det er da du skal gjøre det. Åja, ikke når du er uten barn. Jo, jeg er likens. Ja, det gjør jeg like noe. Ja, det er bra takk. Da når jeg går tilbake til det... Så får jeg dit. Å, vi må ha gruppe nå. Nei, vi skal ha det. Men vi skal gå litt først. Men vi må gå hardt på gruppa. Ja, det er så mange skritte. Du kan ikke gå for mye, eller? Nei. Nei, det kan ikke. Det er heller at du går for lite da, i så fall. Og veldig store grupper, men... Du skal gå til høyre og venstre og vise frem det. Det er derfor du går der. Ja, da får du vennene, ja, samtidig får du hele vennene og en fort. Ja. Er du redd hverandre, eller? Ja, du ser litt sånn ut. En dumbbell. Og så stopper jeg dem heller, for jeg tror du får stoppe. Ja, men det er ikke så rart da. Og så er det samme mønster uten barn. Når du stopper der nå, etter at du har gått gruppa med der, så har du lov å klappe hodene og eller sånn. Ja, ja. Vi har vant på belønning. Når du kjenner... Jo, men hun har med seg kompita, altså. Før du begynner på den gjennom delen. Sparket bakken. Den henger med jævlig bra. Ja, den henger med veldig bra. Flink av Nina, altså. Ja, hun er flink av. Jeg tror autoriteten henger smitt over, da. Mm. Det er det som jeg tror det også skjer, altså.
vi er på høyre nå, ass. Mm. Jeg er veldig spent på dekken. Det er vendingene, det er venstre vendingene, tror jeg, som er... Ja, den kommer litt, blir litt sånn, den kommer litt langt ut. Ja. Ja, det er veldig sånn god plass, det. Den har noe å være sånn på, så er jeg noe å være fornøyd. Kan både venstre og høyre lønne og noe. Hele meningen blir på dere da, så jeg kunne vente svinga med høyre, så det blir jo en høyre og en venstre sving. Ja, der er det. Ikk! Det er bare løft og noe. Men du skal sette først, vet du. Ja. Ja. Det var dette som sitter. Ja, faen, du skal sitte først, ja, så klart. Den kjente mann. Det gjør den ikke. Det skal jeg love. Men ja, han er så på høyre på alt. Nei, er det ikke altså. Du ser ikke at han ligger noe på ørene. Det er helt dumt. Ja, det er kjempebra. Veldig bra. Stem.